Det var litt rart at han så godt, da. Hvorfor det, da? Og ikke Saga og Sien i en gruppa. Tusen takk til alle som framførte meg. Men ikke tusen golf. Men vi ønsker dere god jul og godt nyttår. Men før vi avslutter, så skal rektor Sissel, a.k.a. The Boss, si noe. Jeg fikk ikke lov å introdusere ungdomstrinnet, for det skulle guttene gjøre selv. Og sannelig ville han ha det siste ordet også, men det fikk de altså ikke. Har dere kosa dere? Okay? Ja! Bra, det har jeg også, men da har jeg lyst til at alle skal komme opp på scenen, dere som har vært med hele ungdomstrinnet. Kan dere det? Kom på scenen!